Robinson, det er ekstremt mye tøffere enn det jeg hadde forestilt meg. Nei, jeg lovte meg selv at jeg ikke skal trekke meg. Det er tøft. Det er mye tøffere enn jeg hadde trodd. Det er langt nede. Langt, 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 langt nede. Og faller du sammen nå her, så det er ikke sikkert du kommer opp igjen. Vi befinner oss på en øy utenfor Karamoan øst i Filippinene. Hit er 16 nordmenn på vei, uten mat og uten utstyr. Alt de har er litt klær og sine personlige eiendeler. De er 16 nå, men om 43 dager er det kun én person som kan smykke seg med titlen Årets Robinson 2011. Kampen om å overleve er allerede i gang.